Ja, kjempefint. Det er gøy. Hei, velkommen. Gaustatoppen. Skipsund, ja. Ja, det har jeg hørt om. Vær så god. Takk. Ha et trivelig opphold. Ja. Områdene rundt Rjukan er flott utgangspunkt for mange fine turer. Blant annet her på Gaustad kan du bo i mange dager og gå ulike turer hver dag. Vi har ikke bare Gaustatoppen, men vi har et vidt spekter av turer å velge mellom. Du bor godt, du spiser godt, og du nyter roen i naturskjønne omgivelser. For en fantastisk utsikt! Ja, fenomenalt! Kjempedeilig! Her var det fint. Her kan vi ta en matbit, synes jeg. Har du kaffe? Ja, det skal du få. Det kan ikke bli deilig. Vi nærmer oss toppen nå, altså. Det har vært en fin tur. Det skal bli godt med en kaffe og vaffel. Ja, det synes jeg gjennom vi har fortjent. Åja, endelig et badstue. Det skal bli deilig etter en lang dag, altså. Ja, ja. Gled meg. Ja. Så deilig! Fantastisk. Ja, ser den utsikten. Det har vært en fantastisk helg her. Vi har kost oss. Det tilbudet som er i området her er bare helt fantastisk. For ikke å snakke om turmulighetene i området rundt her. Ja, her er jo veldig mange muligheter. Det er jo stier på kryss og tvers. Du kan gå i naturen, du kan gå høye topper. Helgen har jo vært kjempefin. Ja, vi har kost oss masse. Ja. Skål!